Men nå skal vi passe på at han der fuglen ikke kommer ned i bakken. Altså, mens han holder på å flakse her, og ramle og ditt og datt, så må vi passe på at han ikke treffer denne bakken. Hvis han er borte i bakken, så er spillet slutt. Så da legger vi også inn en viss på styring her, og så viss. Hvis han her fyren, ikke fyren, men denne fuglen, er borte i bakken, går på sansing, og så kan vi si berører. Det er flere berører her. Berører musepeker, berører fargen. Hvis du drar inn denne berører musepeker, og så i stedet for at den skal berøre musepeker, nå er det sånn siden av merket fuglen, så er det det som skjer når fuglen berører det som er inne i boksen her, som bestemmer hva som skjer. Så trekker jeg den lille pilen der, så sier jeg, hvis den berører bakke, ja, da er spillet slutt. Så for å få spillet til å slutte, så bruker man i Scratch en kommando som heter send melding. Så hvis vi går på hendelser her, og så her nede så har du det som har med meldinger å gjøre. Og de meldingene, de blir hørt av alle figurene på spillebrettet her. Så jeg tar den her, send melding, og den meldingen skal ikke hete melding 1. Så hvis jeg trykker på pila igjen, og så trykker jeg ny melding, og så kaller jeg den bare for slutt. Så vet jeg, uansett hva slags figur det er, at her er det som skal skje når det er slutt. Send melding slutt. Da er spillet slutt. Så for å vise at spillet er slutt, så tar jeg og lager en ny tegning, en ny figur. Trykker der. Så vil ikke jeg tegne med punktgrafikk, så jeg går til vektorgrafikk, og så tar jeg bare og skriver inn i her. Spillet er over. Jeg likte ikke helt den skrifttypen der. Så hvis jeg merker alle skriften her, så kan jeg ta og velge her nede Gloria. Den er egentlig litt fin, for den ligner litt på sånn tegnefilmopplegg. Altså hvis jeg går på den der igjen, så kan jeg gjøre den her større. Pass på at den står riktig. Den der spillet er over. Så hvis han treffer bakken nå, altså den svarte, så vil det der komme opp. Spillet er over. La oss prøve. Jeg flakser litt. Nei, oi, oi. Spillet er jo ikke over når spillet starter. Så det her blir jo bare tull. Så pass på at du merker det der spillet er over. Det kan du jo lese der, men det kan være lurt å gi den navnet. Hva vi skal kalle den for? Slutt. Sluttskjerm. Eller sluttmelding. Sluttmelding. Når flagget klikker, så skal jo den der forsvinne. Den skal jo ikke være der. Så vi går på utseende, og så skjul. Så hvis jeg klikker flagget nå, så er ikke den der. Flakser rundt, og så ramler den ned der. Oi! Meldingen kom ikke frem. Men vi kan sørge for at meldingen kommer frem når meldingen spillet blir slutt. Spillet slutt kommer. Så gå på burden. Han sendte jo meldingen slutt. Så går vi hit tilbake til sluttmelding. Og så på hendelser så tar du når jeg mottar slutt. Så når en her hører når meldingen spillet er over, eller spillet er slutt, altså slutt, så skal den vises. Da skal den vises. La oss prøve. Flakse. Og så, der, så ser du, det virker fint. Spillet over. Og det man ofte bruker å gjøre da, det er å legge inn en sak her som avslutter alt. Og den tror jeg er på styring der, så den heter stopp alle.
Og da kan ikke du bevege på fuglen mer når spillet slutt. Spillet over. Ser du, uansett om jeg prøver å trykke her, så ingenting skjer. Så da har vi fått til å stoppe spillet hvis han treffer bakken. Så nå blir spillet avsluttet hvis han treffer bakken. Men vi skal også avslutte spillet hvis han treffer søyla. Hvis han kommer bort i søyla, så også spillet over. Så vi går inn på han her igjen. Hvis han berører bakken, så det slutt. Men også hvis han berører, vi kan se om det får det til. Berører søyla. Så det slutt. Vi kan kopiere den der ved i Scratch offline. Så kan du høyreklikke, men hvis du på nett, så må du trykke på den der stempelen her oppe for å kopiere en sånn liten bit av programmet. Da får jeg ut en ny, så putter den bare inn der. Vi ser om det virker. Se, kommer til å treffe søyla. Spillet over. Da det slutt. Så da funker crash med søyla også. Da har vi gjort det også.